Har du lyst til å bo nytt, moderne og stilrent? Da har vi nå en kjempemulighet i Kristiansunds nyeste bydel, Dalabukta. I Habrisveien 6 selges det nå en nyoppført og stilrent 4-roms enneleilighet med 2 terrasser, parkering i felleskjelleranlegg samt tektistandard. Den har en pen stue med varmepumpe, god plass til spisestue og åpen løsning mot kjøkkenet. Flott HTH-kjøkken med integrerte kvalitetshvitevarer fra Siemens og benkeplate i Stavveik. Det er 2 nydelige flislagte bad med varmekabler i gulvet, og den ene har tilgang til walk-in-garderobe og hovedsoverommet. Leiligheten har totalt 3 soverom, sportsbod ved parkeringsplass og en romslig entré med porttelefon. Leiligheten ligger i ende, så det er ingen gjennomgangstrafikk, og beliggenheten er svært fin, både nært vakker natur og byfasiliteter. Vil du vite mer om leiligheten? Ta kontakt med Tina Haltbakk på 416-41-933 eller tina@viseiendom.no.